bli vant til det. Saksøkes. Etter den beklagelige hendelsen på søndag vil Vidas gå rett mot deg. Min klient, Vidas, ble hjerneskadet og funksjonshemmet, så han bare klarte å tegne situasjonen for meg. Jeg så jo det hele, men ville høre hans synspunkt. Det ble slik. Jeg kjørte i full fart og falt opp på Arvid. Han nektet å flytte seg. Som andre ord, vi møttes i retten. Alle raser seg for dommer deg. Ja, sitt ned, mine herrer. I henhold til denne tragiske saken her, så representerer Ronny, unge herr Vidas her, på lag, mine herrer. Og hvem er representant for deg, Arvid? Jeg må gi en forklaring.
Herregud, dommer Dave. Jeg har sett så mye på Judge Amy at jeg har bestemt å representere meg selv. Jo, takk for den eksemplariske forklaringen her, Aril. Da går vi videre, da. Saken er jo den at unge Vidase kjørte på herr Arvid i full hast. Ifølge tegningene så sier Vidas at han nektet å flytte på seg. Kan vi få en ny forklaring av den der, Vidas? Ja, jeg beklager her, ærede dommer, men Vidas her har litt formuleringsproblemer for tiden. Men jeg har lært meg å kommunisere med han det tette samarbeidet vi har hatt den siste tiden, sant, Vidas? Så jeg skal prøve å oversette dette til beste evne. Ja. Vidas, kan du forklare hendelsen for oss en gang til? Ja. Herre dommer, det min klient Vidas her prøver å fortelle, det er at Arvid, han nektet å flytte seg når Vidas kom med sykkel. Og derfor vil han Vidas saksøke Arvid for 2,8 millioner. Protest! Og jeg har lovet meg selv at jeg aldri skal la privatlivet gå utover jobben. Men Vidas er jo så søt. Tenk den fantastiske stunden vi hadde lørdagskveld. Hva skal jeg gjøre? Shit! Jeg har rettssak å styre! Ro i retten! Etter veldig hard grubling og tenking av meg og min jury kommer fram til at Vidas skal få sin et millionerstatning som han krever. Og dessverre må Arvid få sin straff. Vi skal dø på stedet. Retten er hevet. Jeg håper det ikke blir så veldig mye sånn, jeg klarer ikke å formulere det med ord. Jo, tull. Jeg vil si at jeg sover litt nå, da. Jeg vet nå det styggeste jeg har sett i min liv. Se på det. Hva har du å si til denne hendelsen? Alt for gruppen! Yes! Faen, Norge! Helvete downs, da! Har du helt downs, eller? Alle vi har downs! Takk for oss. Ha det bra.
Ja, du kan slå av nå.